Takk for det, president. Felles for noen av de forslagene som fremmet i dag bekymringen for svart arbeid i byggebransjen. Den ganske stor. President, et av forslagene som Høyre fremmer i dag, og som egentlig regjeringen tar ned i revidert budsjett som vi skal behandle på fredag, det et forslag som Sverige har innført om snudd moms. Nå tilbakeviser fagfolk muligens i Sverige at nedgangen i svart arbeid ikke skyldes roterutfradraget, men det kan faktisk hende at det skyldes snudd momsinnføringen, president, at det der effekten har vært. Regjeringen i Norge har da sagt at vi ikke ønsker å fokusere på dette. Det står på de 5 siste sidene i revidert statsbudsjett, president. Statsråden positiv til å se på snudd moms i en bredere sammenheng enn kun noen sider i revidert statsbudsjett for fremtiden? Finansministeren. Ærede president, det har jo vært rette spesielle tiltak inn mot byggebransjen gjennom flere år for å bidra til å ta tak i det som en har sett tendenser til, altså svart arbeid, momsunndragelser. Det gjelder for så vidt også andre bransjer. Det har han gjort gjennom kontroll, bokettersyn med mer. Momssystemet viktig når det gjelder selve det smale diskusjonen om snudd moms, så viser jeg til revidert nasjonalbudsjett, men vi vil alltid fra regjeringens side kunne ta imot gode forslag som dreier seg om å forbedre momssystemet og den rollen som momssystemet skal ha, både i forhold til å skaffe fellesskapet store inntekter, men også bidra til at næringsvirksomhet foregår på en god og lovmessig riktig måte, ærede president. Kampe til oppfølging. President, det siste Johnsen sa i innlegget sitt, det var at han hadde installert vannbåren varme, eller erstattet oljefyrt vannbåren varme kanskje, med jordvarme, og det fornuftig. Klimaforliket sier at det skal være forbudt med oljefyring etter hvert det skal fases ut. Og da det jo mange husstander og bransjen nå som venter på hva tid tiltakene kommer. Og det nok 2 logiske innfasinger her. Det ene spørsmålet, president, vil man få en konkretisering av en opptrappingsplan i forhold til Enova-midler på hva som skal til for å skifte ut for eksempel en oljefyr? Vil det komme i forbindelse med boligmeldingen, som ryktene sier kommer på fredag eller neste uke? Eller kommer det i forbindelse med altså må man vente helt til statsbudsjettet for 2013? Finansministeren. Ærede president, når det gjelder for å bruke det uttrykket operasjonalisering av klimameldingen og det klimaforliket som ble diskutert om mandagen i Stortinget, så får jeg bare si som så at det kommer vi til etter hvert, og det betyr at de naturlige plasser for å følge opp ting som har bevilgningsmessig konsekvens jo i de årlige statsbudsjett, ærede president.